Radioresepsjonen er Steinar. Hei Steinar, det er Superporn som ligner deg. Jeg ligner for Thailandland, Norges beste thai-restaurant og takeaway. Har du hatt en fin sommer? Jo da, jeg har hatt fint. Jeg har vært på hytta på fjellet en tur, og så har jeg vært i Nord-Norge og også på Øyafestivalen da. Du da? Jobbet med Thailandland hele sommer. Bortsett fra en uke i juli, da var jeg i Phuket og besøkte familie, venner og syke gamle sjøfolk. Ja, så koselig da. Ja, koselig. Vil du avbestille dagens thai-matbestilling som består av 2 voluller, 2 satay kylling og en scampi kjøtt chili og 2 klabbekaker til 100 kroner? Ja, jeg vil vel egentlig avbestille det, ja. Hva med nummer 14? Pad Thai Pry Myk. Stekte nudler med bleksprut. Ferske nudler som jeg tatt med fra Phuket mamma lager. Ja, det høres jo veldig fristende ut, men nå er det ikke så lenge siden jeg spiste frokost faktisk, så... Ikke noe problem, da skriver jeg bare på Superpolen Facebook-siden at jeg suger deg på aske utenfor Bergen, mens god kamerat ser på for 600 kroner. Ha det bra! Super... Hei, ja, ikke drit i det, ja. Det er så... Ikke gjør det. Hvorfor er det? Ja, fordi det er å spre falske rykter om folk, og det gidder jeg ikke. Hva hvis jeg legger ved en deilig flisjakke uten ekstra kostnad? En flisjakke? Selger du flisjakker også nå plutselig, eller? Jeg suger sjefen for flisfabrikken i Koh Samui i sommer, og fikk 200 flisjakker fordi han hadde glemt lommeboka si på vinmonopolet. Hva slags flisjakke er det snakk om? Er den fora, eller? Fora, vanntett, pustende. Stormberg. Hva er det? Stormberg, ja. Jeg må si nei takk, jeg er super. Jeg har en jævla fin flisjakke fra før. Gifter deg med meg, Steiner. Nei, Superporn, det kan jeg ikke, og det vil jeg ikke. Hvorfor ikke? Jeg værer god kone for deg. Vaske hus og marsele, lydde, suge, lage palmevin og synge tradisjonell Thailand viser for deg, lage barn, og skifte bleie, skaffe billig ferie til Phuket, og du møter familie og sponsor dem med penger. Masse penger, Steiner. Ja, jeg har sagt det før, Super, det blir ikke oss to. Da skriver jeg på Superporn Facebook-siden at jeg suger deg bak laken da stadion får 300 kroner og manipulerer bilder av deg. Det gjør du ikke, Super.